Kjære partivenner, i september så er planen å skrive historie. Arbeiderpartiet skal få planetens første fylkesordfører i Vestfold og Telemark, og den fylkesordføreren, han ser du live her. Vi skal vinne valg. Vi skal ikke vinne valg for Dekkons skyld. Vi skal ikke vinne valg for min skyld. Vi skal tømme ikke vinne valg for Jonas sin skyld. Vi skal vinne valg fordi det er kun et verktøy. Det er kun en mulighet til å bygge det nye fylket i et sosialdemokratisk bilde der fellesskapet og folk står først. Så kan du spørre deg, hvordan har du tenkt å klare det? Ja, det skal jeg si. Prosjektet heter Sterkere fellesskap. Taktikken er lagarbeid, og oppskriften er som følger. Når du skal bygge noe, så starter du ofte med en grunnmur. I grunnmuren, der er kommunen. Det er sterkere et seriøst arbeidsliv. Det er hele faste stillinger. Det er en fellesskole som gir like muligheter. Sterk fagbevegelse, ren vannkraft, ren teknologi, grønn industri og så videre. Men lime, sementen, det som holder den grunnmuren sammen, det er fellesskapet, det er sosialdemokratiske verdier, det er Arbeiderpartiet. Vestfold og Telemark, det er fylket med stolte tradisjoner, men med verdens ambisjoner. Det var helt i front når vi satte naturen i arbeid gjennom vannkraftutbygging. Det skapte mange arbeidsplasser. Da sto fellesskapet fremst. Nå skal vi bli verdens første klimapositive industriregion. Verdens første. Hvordan klarer vi det? Jo, vi klarer det gjennom fellesskap, vi klarer det på lagarbeid, og vi klarer det med et Arbeiderpartiet som styrer. Og vi skal ha det, kan. Vi skal ha en så glødende stolthet når vi gjeng ut i det valget her. Vi skal ha en så stolthet for den rosa her, for hva det partiet her har vært, og hva det partiet her vil videre. Muligheter, gode velferdsordninger for Elva. Jeg husker en liten historie fra en mann som kom hjem fra jobb. Han gikk inn på badet, og så kneppet han opp skjorta si, og så begynte han å få noen grå hår på brøstkassa. Så gikk han på brøstkassa, og så sa han, hvis jeg får flere grå hår nå, så får jeg snart alderspensjon. Så kommer det fra kona bort til kroken. Se litt lenger ned, du, så får du uføretrygd også. Altså, vi har fantastiske velferdsordninger. Vi skal være oss stolte som høner og haner når vi skal ut og drive valgkamp, kjære landsmøte. Og det er ikke om politikk fungerer. Altså, Skiensmodellen har hørt mye om, og jeg kan skrive under på at politikk fungerer. Det har aldri vært så mange entreprenører, bedrifter, som har blitt godkjente lærebedrifter i Vestfold og Telemark som nå. Fordi vi stiller krav. Du vinner ikke et anbud, du får ikke et oppdrag uten å være godkjent lærebedrift, for eksempel. Og i år så hadde vi fag- og svennebrevutdeling med rekordoppslutning. Det satt folk i trappen for å ta imot det fagbrevet sitt. Politikk fungerer, og det er Arbeiderpartiet som må kjøre den politikken. Nå skal vinnerlaget Vestfold og Telemark gønne på. Jeg er klar for å være kaptein. Jeg har med meg Mette fra Holmestrand, Tone fra Brevik, AUF-Rikke fra Sandefjord, senior Sigvald fra Nissedal, LO-Rene, tidenes beste lag. Vi har drillet formasjon, vi har drillet taktikk, vi skal tidlig opp, vi skal sent i seng, og vi har et AUF som står og vibrerer og er klare. Og de har en parole som er ganske god før det kommune- og fylkestingsvalget her. Klarer du ett valg, da klarer du to. Og det kan. Og så det beste trikset til slutt. Og det er gratis. Og det er den blideste folka som vinner. Og vi skal være den blideste folka i møte med den velgeren der ute. Vi skal være offensive, blide. Det er ingen som stemmer på en sur, gretten politiker tilbaketrukken som har null ambisjoner. Vi skal fram på tåspisen, opp og fram. Og vi skal smile helt fram til 9. september. Vi skal skape verdens beste klimaregion med fellesskapspolitikk som det viktigste. Vi er klare for valgseier, vi er klare for fellesskap. En fylke med plass til alle, der alle er like mye verdt.